36 stykker nå som skal ut I første runde. Og de starter slutt enda med 10 stykker, hvor en av de kvalifiserer seg til VM I Oslo I august. Og her dømmes det jo på kreativitet, det stemmes på kontroll og masse tekniske ting. Og de som skal dømme her I dag, det Emil Lybeck, Marius Bratteng, Lars Kjenneberg, Mathias Hernes Bratteng. Så da vi om 3 minutter, omtrent skal vi være I gang med dødsmøkker. Powered by Kiri her på Gjøvik på Fastland med hovedsponsor Eidsiva. Jeg går ut på neste. Emil Mo. Oi, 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 så var han inne. Powered by Firi, og vi hadde akkurat Oddbjørn Hagen I vannet. Vi har gått I gang fulle livescore på dotsdivingleague.com. Det var rolig ut. World Tour Powered by Firi I Oslo I august. 17. august, så da kan du gjerne ta tur til Oslo og se VM altså. Ordet vi fikk 5.45, vi gjør vel for Patrick Kveum. Og det lov å juble og klappe ikke. Skal vi se om poengsummen gir han en hopp til I dag?
reist langt for å imponere publikum i dag, så da det viktig at vi gir han en hjertelig velkomst til Gjøvik! Og dette World Tour Power Party! Nikolai McKay.
Come on, Nicolas. Nicolas McKay from New Zealand. Det var en 20-20, men dette kan de nå, folkens. Nå vet de hva det heter. Nicolas McKay går på 20-20. Robert Bindenagel fra Tyskland. Robert Bindenagel. Neste. Det veldig stille bak her nå. Fredrik Sørensen, min overhører. Bindenagel fikk 2,93. Fredrik Sørensen! Er det han som snakker VM i Oslo i august? Er det han som skal vinne golden ticket her i dag? Dødsmøk Championship i Oslo. Oi! Kjenner Trumpen! Theodore rammer på 6,98. Henrik Holberg Jørgensen. Han vil ha litt hjelp fra publikum. Han vil til VM! Han vil til VM! Kom igjen, Henrik! Det var Henrik Holberg Jørgensen. Carl Peder! Han har blitt skjøn! Her er det lov å klappe, folkens. Neste, Theodor Blix-Flaten. Vi sender oss ned den som følger liven på dotsdivingleague.com. Se jo ikke godt for meg hvilke poeng han ender opp med. 6,33. Theodor Blix-Flaten er klar. Han vil ha med seg publikum på begge sider av fastland. Er det han som skal med VM? That's World Tour 2024 for World Life TV. Og det Theodor Blix-Flaten. Det var Theodor. Han skal skaffe seg en golden ticket i dag. Og gå og se seg til det World Championship Oslo 8. august. Starter litt godt med en liten battery. Vi har gått seg langt! Hvordan? Det var en svær sjukkjue. Vi har gått seg langt. Hvordan? Vi er klart av Lola vår Egenes. Jakob lopper oppe i toppen og ender på 7,28 fra dommerne. Olav Eikenes står på toppen og skal utfordre denne poengstummen. Er vi klare? Olav Eikenes! Olav Eikenes! Det var en rett fra Olav Eikenes her da.
her i dag. Gi en skikkelig applaus til Åsgård Nilsen! Åsgård Nilsen, vær så god! Kom igjen på, Mopper! Så nå skal altså disse mennene bli
Tobak Jonsen, Jørgen T. Borgli, Ram Kampfjord, Jakob Skyland Fordal, Nikolai McCabe, Oliver Djupesland Klemmelsen, Olav Ekenes, Ole Dyne Grythe, Theodor Dromsen, Storm Jonsen, Tobias Vedumsdalen, Sondre Sand Nordberg, Fredrik Sørtsen og Håkon Håbak Jonsen. Håkon Håbak Jonsen, den er gutta der! Noen ganger har det vært greit av hjelp. Fredrik Sørensen der. Fredrik Sørensen går på 10-15 på en forløp i andre plass. Sondre Sand Nordberg fra Gjøvik altså. Kanskje en ekstra applaus for det. Det var Sondre Sand Nordberg, som klart å få noen poeng. Thomas Vedumsdal. Tobias Vedumsdal. Storm Jonsen er klar som neste på toppen her, mens Tobias får sine poeng. Og går opp i ledelse med 13-93, men det har nå Storm tenkt å utfordre Storm Jonsen. Skal til VM, sier han instruktør der står. Storm Jonsen. Neste, Theodor Tromsen. Andre plass på 13.81, men Theodor Tromsen går på det. Theodor Tromsen! Neste, Ole Dyne Grythe. Olav Eikenes. Ole begynner gryte på 13.75. Olav Eikenes er klar. Det er fra Nyskilen hit til Gjøvik, gå til fastland i dag for å sjarmere publikum. Klar og nærmest, dere sjarmer. Oliver fikk 14.58. Nikolai McCabe, New Zealand. Ja, og New Zealand står over Nikolai McCabe. Vi er klare for Jakob Skyland Fordal her i Dødsworth og Power by Speedy. Her på Gjøvik, her på fastland. Byens perle. I dag med døttere, Norges beste døttere. Jakob Skyland Fordal. Nikolai McCabe. Jakob Skyland Fordal. Ramne Kampfjord som er klar på toppen. Jakob Skyland Fordal får sin skår her nå. Og går inn på en sjuende plass med 13
98. Nei, 14.21 på dagen. Da vi går ut med Ram Sandfjord her. Han tok altså golden ticket i dødsfull i Skjolden i fjor. Ram Sandfjord. Mens vi venter på poenget til Ram her. Inn på fjerde på 14.53 på Sandfjord. Jørgen D. Borgli. Er klar. Og de er klare. Det var Jørgen. Jørgen D. Borgli der. Borgli på bredden med 14.63. Yeah! Det var Henrik Håberg Klose. Det er Sigve Bergan som er først ut her. Prøver å få med publikum her. Vi blir ikke ferdig før i halv seks her, tenker jeg. Sigve Berga! Neste er Theodor Blix Flaten. Og han går inn på
folkens, og det de ti beste etter nå disse to runder. Og vi lunder ut skåren, folkens, og vi starter 1-0 med utenfor. Og da blir det inn i finalen i Løpte Kål, 24 på hver tid. Her blir vi her på Kostad Fyr, Pære. Det det. Det klappeste, veldig, veldig bra. Vi straks klare, folkens. Klare for finale Ravn Sandfjord, Oliver Djupesland Klemmensen, Jørgen T. Borgli, Tete Øytriksplaten, Sigve Bergan, Olav Eikenes, Nikolai McCabe, Thor Ivar Elkesen, Herman T. Solstad og Oskar Pettersen Rød. Klokka tre, folkens. Let's go tour, Gjøvik, covered by Firi, sponsa av Neisiva, her på Vassland, her på Gjøvik, byens perle. Klokka tre, så det mulighet for å lukke seg litt og besøke noen av stedene som står opp her. Lidahl, hvor han kom til oss. Han kommer opp av, like blitt. Han gleder seg til å ha på bøtt på tidtaket i senere dag. Hvor det åpnet for alle. Nå vil vi gi et forrige runde. Oliver Djupesland, Klemmensen klar. Oliver Djupesland, Klemmensen. Nummer 7 etter forrige, nummer 8 etter forrige runde, faktisk. Er vi klare? Han trenger litt hjelp fra publikum. Jørgen T. Borgli der, Theodor Blixplaten gjør seg klar på toppen her i finalen i Dutch World Tour 2024 her på Gjøvik Cover by Firi. Bring oss for det fjernpåpning i Gjøvik, han bringer litt av øl fra Gjøvik Cover by Firi. Ja, det var galt. Theodor Blixplaten. Theodor Blixplaten. Sigve Bergan er klar. Her i finale. Han vinner VM i Oslo i august. Han vil sikre seg golden ticket. Reis til Jeppe, han er jo syvende i tilbake.
Vi klarer for sofa. Får dere på plass, ja?